13.000 forventningsfulle tilskuere kom til Lerkendal i kveld. Men mange skader, dårlige treningskamper og tapet av Gøran Sørloth gjorde at stemningen var merkbart mer spent enn vanlig. Etter en famlende åpning får Rosenborg et frispark etter 10 minutter. Men Trond Henriksen hedde Sverre Brandhaugs frispark like over. Etter dette så finner Sogndal ut at fjorårsmesteren egentlig ikke er noe å være redd for, og tar like godt over føringen i kampen. Lasse Opseth går mot mål. Men Rosenborg er heldig, for skuddet går over. Etter 17 minutter så kommer Sogndal på nytt. Lagets nye ervervelse, Ronny Nilsson, fører opp. Han valser rundt med hele Rosenborg-forsvaret, og Lasse Opseth har bare å sette ballen i mål. Han sjokkerer Lerkendal-publikum ved å gi Sogndal ledelsen 1-0. Og Sogndal fortsetter presset. Rosenborg har fortsatt store problemer med å finne tilbake til fjorårsformen, og får nesten ingenting til å stemme. Og det er noe Sogndal benytter seg av. Trond Fylling burde ha gitt 2-0 her, men skyt over. Rosenborg sliter for å få til nå. Og først, nesten ett minutt på overtid, så får det gamle mesterlaget til noe som minner om fjorårets suksesssesong. Det starter med en finte av Carl Petter Løken på høyrevingen. Innlegget havner hos Arve Svortmo, Gøran Sørloths arvtaker, og Kåre Ingebrigtsen setter ballen uthagbart i mål. Dermed så blir det 1-1 etter første omgang, noe Rosenborg kan være mest glad for. Etter pause viser Rosenborg seg i en helt annen fasong. Laget begynner å angripe, og Kåre Ingebrigtsen lager mål. Men dette blir annullert på grunn av offside. Og fortsatt 1-1 mellom Rosenborg og Sogndal. Etter 13 minutter så er Rosenborg i nytt angrep. Fører opp på venstresida, og ballen den havner til slutt hos Arve Svortmo. Dermed så står det 2-1 til Rosenborg. Mange ville ha det til at Svortmo sparket ballen fra Kåre Jan Gjellelis hender, men målet blir godkjent. Etter 16 minutter, Rosenborg er i angrep på nytt. Nå får Mini Jakobsen endelig vist hva han er god for. Skåret på vanlig minivis, og med det 3-1 til Rosenborg. Men Sogndal gir ikke opp. Etter 17 minutter så får Sogndal en gavepakke fra Rosenborg-forsvaret. Og det lar ikke Lasse Opseth gå fra seg. Han reduserer til 3-2 og ny spenning i kampen. Og Rosenborg-forsvaret bommer igjen. Denne gangen er det Stig Nord som har muligheten, men nå redder Ola By Riise. Etter dette så overtar Rosenborg absolutt alt. Flere sjanser rulles opp mot Sogndal-målet, og her er det Mini Jakobsen som først får én sjanse. Den andre går over. Dermed så ender kampen 3-2 til Rosenborg. Et resultat fjorårsmesteren absolutt bør være fornøyd med. Ja.